Hei og velkommen til en ny video her på min kanal, Anders Solum, og der fotballskills, kanalen for deg som elsker fotball. Og hvis du gjør det, så er det bare å trykke på abonnentknappen med en eneste gang. I dag så er det på tide med en ny video. Vi avgjør et eller annet. Og i dag så skal vi avgjøre Premier League. Det er vel strengt tatt bare to lag som har sjanse til å vinne. Det er Manchester City og Liverpool. De leder vel med en sånn 10 poeng på neste mann. Så jeg tenker at vi skal lage en duell i dag mellom City og Liverpool og se hvem som vinner. Og forrige challenge, sammen med Mathias, så tapte jo jeg med Liverpool, som jeg alltid gjør. Så denne gangen her så skal Mathias være Liverpool, og så skal jeg være City. Og så får vi se hvem som vinner Premier League. Du kan jo bruke kommentarfeltet nå med en gang, og så skrive hvem du tror vinner Premier League i år. Første challenge, det er en sånn boks. Vi skal skyte 7 fotballer, er det det? Og så skal de gå i mål. De på hjørnene, de kan skrus inn, mens alle de andre må være i lufta når de treffer mål. Og så er det den som treffer på flest som vinner. Siste ball er en joker, det er den her. Så får vi se om det går an å treffe med den. Ja. Det er godkjent. Yes! Ok, da er det Liverpool. Ja, god start. Da er det Salah som skyter. Ja da! Tre! Ja, da seier! Fire! Så har du 5. Ok, det her var ganske vanskelig. Du kan jo prøve den selv og se hvor mange du klarer. Men 5 av 7 vil jeg si er ganske sterkt. Så da ble det uavgjort. Vi må avgjøre det. Hvem skal få det første poenget? Er det City eller er det Liverpool? Så vi avgjør det rett og slett med crossbar challenge, med den store ballen. Førstemann som treffer, vinner første runde. Nå gjelder det for Liverpool her. Nei. Aguero, første forsøk, crossbar. Yes, da er det 1-0 til City. Det beklager Liverpool-fans, men jeg er bedre når jeg ikke er Liverpool. Sånn er det. Så da leder City 1-0. Vi skal gå på neste øvelse. Nå skal vi ta den blå ballen. Vi skal ha en dribbeløvelse. Vi skal ha 5 forsøk hver. Og så er det den som skårer flest mål. En av oss er selvfølgelig keeper, og den andre skal drible. Og så kan keeperen møte. Det er lov. Thank you.
til City. Feilbrennet helt altså, så da er det 2-2, første målet vinner. Da vant Liverpool til slutt. 1-1 i kamper, og vi skal avgjøre det med en konkurranse til. Oppi denne boksen her så har vi forskjellige lapper som vi skal trekke forskjellige måter å skyte straffe på. Det er 10 forskjellige måter oppi der, eller 10 måter å skyte på. Jeg vet ikke hva noen av de er, bortsett fra den øverste. Nei, den øverste er... Ja, vi trenger ikke å røpe det for dere, det kan dere se etter hvert. Men det er morsomme øvelser. 5 hver, og så er det den som skårer flest som vinner. Så enkelt er det. Stein, saks, papir er den som starter. Ja. Ok, da kan Mathias starte. Da avgjør jeg på slutten. Yes. Takk igjen. Det får selvfølgelig er de vanskelige. Jeg må treffe høyre stolpe. Venstre stolpe. Vi ser hva jeg har fått nå. Det var en vanskelig til. Hælspark. Ja! Yes! Fikk vi Rabona. Yes, endelig litt heldig. Normalt. Håndball. Er det håndball nok? Ja, det er godkjent. Jeg skjønte ingenting hva som skjedde, og så kom jeg på det at det var jo en som var håndballkast. Det ble det selvfølgelig. Crossbar. Fy runder da. Det var litt rask, for nå er Mathias fortsatt svimmel. Siste er selvfølgelig med venstre beina. Jeg må score nå, da blir du avgjort. Ok, da ble det 3-3. Vi tar alle lappene opp i boksen igjen, og så er det første målet vinner. Vi trekker på nytt. Da ble det Rabona. Hælspark en gang til. Den gikk bra i sted. Skal vi satte på at den går bra nå? Gratulerer til Mathias og Liverpool. Det er altså Liverpool som vinner Premier League, og City blir nummer 2. Det er i hvert fall det vi tror nå. Og så kan du skrive i kommentarfeltet hva du tror det blir, om det blir City eller Liverpool, eller kanskje noen av de andre lagene sikret med seieren. Så hvis du likte videoen, husk å abonner, like og alt det der. Her oppe er det en ny video, og så ses vi bare i neste. Ha det bra!